19-åringen, hæ? Hæ? Klar, ferdig, gå! Jakob er Norges råeste løper gjennom tidene. Talentet hans overgår alt vi har sett før, men i dag så skal jeg slå deg. Det tror jeg skal mye til. Jeg har det. Uten at jeg undervurderer deg eller overvurderer meg selv, så har jeg sett litt tidligere. Jeg tror det kommer til å gå fint for min del. Hva er det du sier her, Sandnes? Jobba! Altså, du er forberedt til konkurransen, ja. Du er ikke så ruttet, du må jo ta deg skoene først. Ja, men gjør det ordentlig nå, da. Gjør det ordentlig, Jakob! Den er til meg? Ja. Du føler deg ikke like tøff i trinnet nå, Jakob? Tror du, eller? Det gjør jeg. Altså, denne her kjenner jeg ikke. Hva var det da? Du er overraskende komfortabel i den. Det der kan ikke gå fort. Klar. Ferdig. Nei! Du drar jo fra! Det er lurt å ta, altså. Du har jo ingen hindring overhovedet, det der.